Når du kommer inn i simulatoren Antilantis, er det et par menyer du må forholde deg til. Helt øverst til høyre har vi statusmenyen. Den viser hvor mye penger du har, hvor mange innbyggere det er på øyen, hvor mye CO2 du slipper ut, lokal forurensning, biologisk mangfold, fornøydhet og energidekningsgrad. Energidekningsgrad er hvor mye energi du klarer å produsere i forhold til det innbyggerne dine trenger. Helt til venstre ligger ministermenyen. Her får du forskjellige beskjeder og råd fra ministrene dine underveis i spillet. Øverst til venstre ligger tidslinjen. Du skal styre øyen i 10 simulerte år, men du kan når som helst sette spillet på pause eller kjøre det i høy hastighet. Til høyre for tidslinjen ligger statusmenyen, som viser hvilke eksperimenter du har utført i utstillingen. Ved å utføre eksperimenter i utstillingen, låser du opp forskjellige kraftverk, kampanjer og forskningsprosjekter. Alle disse tingene kan settes i gang ved hjelp av menyen nederst på skjermen. Her finner du for det første byggemenyen, som gir deg anledning til å bygge ulike kraftverk. Vi kan for eksempel bygge et vannkraftverk ved å plassere det innenfor det markerte området på skjermen. Ved siden av byggemenyen ligger forskning- og utviklingsmenyen. Her kan du sette i gang forskjellige forskningsprosjekter, for eksempel det å forbedre lettvektsmaterialer. Ved å investere mer penger, øker du sjansene for at prosjektet blir vellykket. Du kan også sette i gang diverse energieffektiviseringstiltak. Det kan være så enkelt som å installere varmepumper i byene på øyen. Du kan også sette i verk diverse kampanjer for å øke innbyggernes bevissthet rundt klima og miljøspørsmål. Geoengineering er tiltak som kan settes i gang for å motvirke klimaendringer. Du kan også velge å ratifisere klimaavtalen. I så tilfelle står du ansvarlig for mengden CO2 du slipper ut. Slipper du ut mer enn de kvotene du har blitt tildelt, må du betale for overforbruk. Slipper du ut mindre, kan du selge eller ødelegge kvotene dine. Du kan også velge å bygge en eksport- og importlinje for strøm. Da kan du enten importere strøm fra fastlandet, eller eksportere strøm dersom du har et overskudd på øyen. Ingen kraftverk varer evig. Du er derfor nødt til å vedlikeholde de jevnlig. Klikk på skiftenøkkelen, og klikk deretter på det kraftverket som trenger reparasjon. Når du er i utstillingen og skal låse opp et eksperiment, bruker du mobiltelefonen du får utdelt. Finn markøren, som ser slik ut, relatert til eksperimentet du ønsker å låse opp. Hold mobiltelefonen et stykke fra markøren, og sørg for at den sorte kanten kommer godt innenfor bilderammen. Hold telefonen i ro, og trykk «Ta bilde». Svar på quizen som kommer opp, og trykk deretter «Registrer resultat».